Med meg her i studio så har jeg da Hanne Nabintu Herland. Velkommen skal du være, Hanne. Takk skal du ha. Og jeg må takke deg så mye for denne nye TV-serien som du nå har lagd, som begynte å gå i går, faktisk. TV-serie fra Midtøsten, Jerusalem. Og hva er det du tar opp i disse programmene? Det virker som om Vesten er så langt unna Østen, og at det gjør at det er så mye som vi ikke får fatt i av nyansene som er i denne delen av verden. Og Midtøsten er jo et slikt mangfoldig sted, med mange folkeslag, med ulike former for islam, som jo i dag står i krig med hverandre. Man har muslimer som er veldig fortvilet over ekstremismen vi ser. Og så har man andre som da gir sitt liv som martyrer i det vi kaller selvmordsbombing, og mange kompliserte temaer. Parallelt har man i den samme regionen brede grupper med arabiske kristne. Vi har andre småreligioner som Baha'i. Vi har assyriske kristne, altså her er det nasjonalitet, her er det etniske grupper, her er det ulike religiøse grupper. Det er en veldig pluralistisk region, og jeg har forsøkt å også belyse en del av dette i denne nye serien. Og da har du intervjuet da forskjellige mennesker med forskjellig bakgrunn. Ja, jeg er heldig med det, for jeg har reist i Midtøsten i mange år. Og jeg har holdt foredrag og har bred kontakt med ledende religiøse ledere der, og også en rekke politikere og professorer, diplomater. Slik at jeg har vært veldig heldig og fått lov å snakke med verdenskjente mennesker, med statsmenn fra Israel. Vi har ledende personer fra Utenriksdepartementet der, som har fått lov til å snakke om hvordan de oppfatter Midtøsten og Israel. Hvordan de erfarer sin virkelighet. Og vi får høre om deres perspektiver på Europa. Vi som så ofte hører så mye om hva vi mener om dem. Nå får vi høre litt om hva de mener om oss. Ja, du er jo ganske, hva skal jeg si, radikal og politisk ukorrekt med dine bøker, både Alarm og Respekt. Og det er vel fordi at du da har din bakgrunn fra Afrika, altså både en afrikansk kultur og en norsk kultur. Det har nok kanskje vært en av styrkene med min bakgrunn, nettopp at jeg er ikke ordentlig norsk. Ja. Jeg har vokst opp i utlandet, og jeg føler meg på mange måter som en utlending. Ja. så betyr det at jeg ser på Norge med litt andre øyne, og her i Norge er det mye jantelov. Vi er veldig opptatt av hva naboen syns om oss. Vi er redd for hva andre skulle si om oss. Vi har det vi kaller en sterk konsensuskultur. Altså, vi søker å finne ut hva er alle enige om. Altså, ja, da mener jeg også det. Så det er en slags fryktkultur i Norge, og nylig nå så hadde Fritt Ord i samarbeid med universitetet kommet ut med en undersøkelse som også viste at det mer enn noen gang er en slags sånn selvsensur i den norske befolkningen. At vi tør ikke helt å si hva vi mener. Verken om den nye situasjonen i Europa, om islam. Vi tør heller ikke å snakke om at det er flere forskjellige typer muslimer. Vi på en måte har en slags, mange har en slags angst for utlendinger i det hele tatt, og det er jo et paradoks. For i verden er det jo rundt 7 milliarder utlendinger. Og det er bare 4 millioner, 5 millioner nordmenn. Slik at
Jeg tror at vi trenger å begynne å mykne opp og kunne snakke om ting og få høynet kunnskap om forhold utenfor Norge. Og det tror jeg kommer til å hjelpe oss også i vår tid. Mm. Når våre land og Europa nå preges mer av både terrorisme og andre utfordringer. Mm. Men dette her er her at vi på en måte setter oss til på en måte dommer og skal fortelle ja, Egypt hva de skal gjøre, og vi skal fortelle afrikanske land hva de skal tro, mene og tenke og så videre. Det er jo ganske, hva skal jeg si, det er jo ganske hovmodig på en måte at vi da, at det norske regjeringen og norske politikere liksom skal løse alle verdens problemer utifra sitt ståsted, tenker jeg. Ja, nå er jo det et interessant perspektiv, for i det store bildet er jo Norge et bittelite land som er et marginalisert land i utkanten av Europa og veldig få mennesker og sånn. Vi har en bred oljeindustri, vi har Nobels fredspris, utover det er vi helt ukjent og irrelevant isolert sett. Men vi er en del av et stort system som jo nettopp er Vesten. Og vi har nok, tror jeg, etter 2. verdenskrig, før 2. verdenskrig, så hadde jo vi med England i spissen og Frankrike store innflytelse over verden. Altså det imperialistiske riket for eksempel som England sto for, de hadde jo India, de hadde USA i sin tid. Denne virkelig store engelske sivilisasjonen dominerte. Etter 2. verdenskrig mistet England mye av sin dominans. Utover 60-tallet så ble alle de afrikanske landene frigjort fra kolonitiden. Mm. Og vi ser at USA blir sterkere. Men her har vi nok beholdt noe av den tanken om at vi skal styre verden, og det er vår oppfatning av hva som skal skje som på et vis er den rette. Og jeg tror nok at når vi kombinerer det med det vi ser både i USA og i Europa i dag, at vi er i ferd med å skifte helt verdigrunnlag også. Det er ikke lenger den protestantiske etikken som dominerer oss. Vi er ikke lenger en kultur som er kjent for Guds frykt og respekt for medmennesker. Vi begynner faktisk å bli kjent over hele verden som en kultur som faktisk går inn og bomber andre land. Mm. Altså, her har vi endret oss langs med veien, slik at det ser man i dag altså i mange andre land, at det er en stor frustrasjon over nettopp det vestlige forsøket på å dominere verden og diktere, da, kan man si, at alle andre land må bli som oss. Ja, nå du kritiserte jo selvfølgelig dette her at Norge var med da å bombe Libya. Og det er klart, når vi tenker på det at ok, Gaddafi han var en diktator, men det er klart når vi ser på Libya i dag, så er det jo total kaos og en masse mennesker som lider. Eksemplet med Libya står i en større sammenheng. Den står i sammenheng også med Afghanistan-problematikken, Irak-problematikken. Og det igjen er i et større bilde som reflekterer nettopp det jeg sa i sted, at vi i Vesten er i ferd med å endre verdigrunnlag. Vi er i ferd med å gå bort ifra respekten for Guds tro. Mm. Snakker man om de 10 bud i dag, blir man mange ganger latterliggjort. Når du sier at vi må ikke stjele, vi må ikke lyve, jeg må plikter å respektere andre mennesker. Selv om de mener noe annet enn meg, for eksempel. Vi ser at en sterkere grad av intoleranse har kommet inn i Vesten, og en slags ekstremliberalisme, en slags hedonisme preger oss på en helt annen måte. Og det er klart at når våre politiske ledere fra en kultur som i grunn i god grad er temmelig dekadent i dag, når de skal begynne å utøve innflytelse over verden, så er det ikke sikkert at det går så bra som det kanskje gjorde før. Jeg tenker på under det britiske storriket, under kolonitiden. Når britene kom til India, hva gjorde de da? De opprettet handelsstasjoner for å dominere landet,
Men de bygget også veier. De bygget sykehus. De bygget utdanningsinstitusjoner. Det samme kjenner vi fra Afrika. I Afrika kom misjonærene sammen med koloniherrene. Og ja, koloniherrene var der for å utnytte naturressursene på det afrikanske kontinent. Men de bygget også opp veier, sykehus, utdanningssystem. Og løftet i grunn det afrikanske kontinent opp flere hundre år, egentlig i løpet av noen tiår. Mens det vi ser med det moderne, gudløse Vesten i dag, er at i dag drar vi inn i land, og vi bomber dem. Vi bomber i stykker deres infrastruktur. Vi bomber i stykker deres sykehus og utdanningsinstitusjoner i et land som Syria nå. Over 50% av alle ungdommer der er uten skole. Når vi kommer inn nå, så bidrar vi med våpen. Vi utbytter fortsatt. Men vi ødelegger de landene vi kommer inn i. Så her peker de i retning av en verdiendring også i Vesten som er dypt problematisk. Når vi tenker på det, Hanne Nabyen Tuherland, dette med da, det vi opplever mer og mer i Europa, det er jo også en sterk da, kristendomsforfølgelse i, hva skal jeg si, på det psykiske plan. Gjør vi det? Jeg synes i grunn at de senere årene har nettopp det tema der blitt verre i Europa. Jeg synes vi står overfor en situasjon hvor krav om toleranse blir brukt til å knuse det troende element i Europa. Det samme gjelder ytringsfrihet. Vi bruker ytringsfriheten som et slags ekstremliberalt brekkjern for å stilne de religiøse stemmene i Europa. Og hvis det er slik at det vestlige demokratiet blir ekstremliberalt, og på et vis legitimerer individets rett til å være egoistisk. Hvis vi mister av syne nettopp toleransen og solidariteten, og det som de kristne vil si er nestekjærligheten, hvis vi mister det, så mister vi limet som binder oss sammen i samfunnet. Respekten for andre forvitrer i et ekstremt liberalt Europa. Og her synes jeg vi ser tendensen i dag til et antikristent Europa, som er bekymringsverdig, synes jeg, hvorledes kristne i for eksempel norsk offentlighet skjuler sin tro. Jeg snakker med journalister som sier til meg, ikke si, du skjønner, jeg håper å holde på å lese nå andre og tredje Mosebok, men kan vi snakke litt om det i intervjuer? Men ikke si det til noen, for du vet at det da blir latterliggjort. Hvorfor godtar vi et samfunn hvor troende mennesker latterliggjøres? Dette bør kristne reise seg opp og begynne å gjøre motstand imot, og bli villig til å stå i samfunnets gapestokk, og bli hetset for Kristi navns skyld. For det antikristne samfunnet vi ser tendenser til i Europa i dag, som også rammer muslimer, og også rammer jøder, er vi ikke tjent med på sikt.